Ofte da vi gjennomfører kontroller av leverandørgjeld, så da tar vi den først. Samme oppbygging, sant? Oppskrift som før. Starter analytisk. Bruttofortjeneste. Altså for bruttofortjeneste, nei, når det gjelder leverandørgjeld, så heter det ikke bruttofortjeneste, men da kan vi også ha, burde også hatt med her, det er en liten feil her da. Burde også hatt med beregning av leverandør, altså gjennomsnittlig kritisk leverandører. Her er en feil, dette er en feil. Her burde det stått, altså, ok, analytisk for salg og varekjøp og sånn, det er jo bruttofortjeneste, men her burde vi hatt gjennomsnittlig kritisk leverandører. Se om, og også se på nivået på leverandører generelt sett. Altså absolutt beløpet. Det burde vært med her. Så står det, særlig ved manuelle system, det er egentlig ikke aktuelt lenger, men tidligere så måtte du drive og avstemme leverandører. Altså sjekke at saldolista leverandører stemmer med sum leverandørspesifikasjoner. Men det gjør det stort sett, men det bør jo sjekkes da. Og så står det også her noe kontrollsum med saldolista leverandører. Ja, det gjør man ikke så ofte lenger da. Men jeg husker jeg hadde en partner som jeg jobbet for, han ville alltid at vi skulle kontrollsummere lagerlista og saldolist leverandører og saldolist kunder og hovedboka. Ja. Litt mindre behov nå. Hovedbok vil jo på en måte måtte gå opp av seg selv da, men ja. Avstand saldolist leverandører mot hovedbokskonto, ja. Altså det bør jo selvsagt, det bør jo sjekke da at sum saldolist leverandører stemmer overens med hovedbokskonto 2400 leverandører. Bare for å være sikker på at du sitter med rett generasjon, rette versjon av utskriftene. Så du bør sjekke at de stemmer overens. Og så har du til slutt en analytisk handling som er ganske nyttig. Og som vi akkurat viste dere for litt siden, knyttet til den kjedebutikken. Gjennomgå, review saldoliste leverandører og vurdere nærmekontrollen av en del av leverandøren nødvendig, særlig basert på om saldoen er lett forklarlig, eller om det er noen som har spesielt store beløp, og også saldosammensetninger indikerer feil. Det som kan være en typisk feil i saldoliste leverandører, er for eksempel at du har en debitpost der. Leverandører skal jo skylde deg penger, men hvis det er sånn at du har en fordring på leverandøren, så kan jo det for eksempel skyldes at du har fått kanskje en kreditnota, men det kan også skyldes det at leverandøren, at du har gjort en betaling, og så har du ikke fått inngående faktura. At du har foretatt en betaling uten at inngående faktura er registrert. Så det bør følges opp. Altså hvis du tenker da at du får en purring, på at du ikke har betalt en faktura, så er du litt sånn fortvilet, for det er ikke noe kjekt å få en sånn telefon. Og så går du rett i banken og betaler dem 10 000, ringer en leverandør, og du har ikke betalt oss, og så går du rett i banken og eller betaler dem 10 000 av. Og så fører du det, ja, men nå skylder vi ikke han mer de 10 000 av. Og så står det da 10 000 som en debitpost på leverandørkontoen, altså at du på en måte har en fordring. Det er i seg selv en mistanke om at noe er feil. For det som da skulle ha skjedd, og som må korrigeres opp for, det er at du må jo selvsagt ha en motgående faktura. Du mangler en inngående faktura, som da skulle ha vært bokført sånn, og som egentlig en betaling var ment å dekke. Det er jo sjeldent, men jeg har vært borte i tilfellet der nettopp debitpostet her, som står på saldoliste leverandører, står i debit. Så det kan lønnes å foreta en sjekk av. Akkurat det som var tilfellet at det manglet, hadde ikke noe bokført i inngående faktura. Ok. Foreta test av kontroller for relevant internkontrollpunkt basert på verdivurderinger av kontrollrisikoen i den overordnede revisjonsstrategien. Kan vi ha test av kontroller knyttet til leverandørgjeld? Ja, det kan vi. For det at hvis de selv, for eksempel selskapet selv er flinkt til å følge opp leverandørene sine, sender kontoutdrag til de store leverandørene, avstemmer mot leverandørene underveis, så går du litt mer til dekket bord. Da trenger ikke du å gjennomføre sånn kjempekontroll av leverandører. Leverandørkontroll, riskkontroll.
Da kan det kan godt hende at du bare får fra noen spesielt utvalgte. Men legg da merke til. Dersom du skal gjennomføre en sånn saldobekreftelse, forespørsel til leverandører, så må du ha klart for deg formålet med det. Er formålet å sende leverandørforespørsel og teste internkontrollen, eller formålet å få bekrefte saldoen i form av substanshandlinger? Dersom formålet er å teste internkontrollen, sjekke at de er gode på dette med å følge opp sine leverandører, så plukker du ut en del tilfeldige leverandører og sjekker mot dem. Dersom bekreftelsen av, eller formålet med saldobekreftelsen, som vi kan se på i neste side, neste punkt, hvis formålet er substanshandling, så velger du store leverandører med store kjøp gjennom året, eller store stor gjeld per årsskifte. Da er du balanseorientert, eller størrelsesorientert, og da velger du de store. Så står det, altså neste punkt, du må være klar over om er hensikten her test og kontroll, eller testing av substans. Det må du vite. Innhent saldobekreftelser, kontoutskrift fra et utvalg leverandører, per 31.12, basert på følgende kriterium. Leverandører notert under varekjøpskontrollene, for eksempel Dresden PC, som vi husker i fjordata. Store leverandører, ifølge saldo eller omsetning, tvilsomme saldi. Hva hadde jeg tenkt å si her da? Ja, hvis du gjør dette for å gjennomføre substanshandlinger, så bruker du 31.12 som dato. Dersom du gjør dette for å bekrefte kvaliteten på internkontrollen, så kan du gjøre det på en annen dato i løpet av årsskiftet, eller i løpet av året. For da er det ikke bekreftet saldoen, da er det bekreftet systemet, testet kontroller, og da kan du gjennomføre på en annen dato. Hvis du gjennomfører dette på en annen dato, så skal du da egentlig også foreta en liten fornufts, en rimelighetsvurdering av den perioden fra du gjennomførte den og til årsslutt. Slik at hvis du har gjennomført en sånn testet kontrollbasert forespørsel per 31.10 for eksempel, så skal du også sjekke at tallene, for eksempel gjennomfører en bruttofortjenestanalyse i november-desember, for å se at det her ser korrekt ut. Det samme gjelder faktisk også lagertelling og kundeforespørsler. Ja, det blir bare å si at liksom at det er rimelig, som du har gjennomført den nå, så skal du liksom sjekke også i mellomperioden. Men jeg må jo si at det viktigste å sjekke i mellomperioden er hvis du har lagertelling på annen dato enn 31.12. Det er da du gjør det mest da. Det er ikke så viktig knyttet til forespørsler, men hvis du teller, for eksempel velger å telle en annen dato enn nyttår, så skal lagret, så skal du foreta en rimelighetsvurdering av mellomperioden. Og du vil jo alltid, da av den grunn, forsøke å kjøre den tettest opp mot årsslutt. Altså ikke gjennomføre den i august, for da er det jo sommer uansett, men vente kanskje til 31.10 eller 11 og gjør det. Ja, så står det også da, for hver leverandør foreta en avstemming av leverandørens bekreftelse mot saldo i leverandørens konto og analyser avvik. Kontroller leverandørens konto og se til dobbeltføringer. Det er jo eksempel på en analytisk revisjon egentlig. Like beløp. Når det gjelder avstemning av leverandøren mot det vi opererer med, så gjorde vi jo det også i fjordata, knyttet til Dresden, sant? Hvor det viste seg at Dresden hadde gjort et salg til oss, som vi ikke hadde registrert som innkjøp i romhjula. De hadde levert noen PC-er til oss i romhjula, som vi ikke hadde fått inngående faktura for, men hadde tatt med på varelagret. Så du kan si at egentlig så, ja, hva slags påstander dekker vi egentlig gjennom en sånn kundeforespørsel da? Ikke kunde, leverandør. Dere som har revisors håndbok kan fortsatt gjøre det nå, og dere som ikke har det, kan jo da bare notere en liten referanse her. Vi har en egen ISA for forespørsler, eller eksterne bekreftelser som heter. Og det er ISA 505, og den står på side 299 i revisors håndbok. I den grå utgaven, den 2014-utgaven. Side 299.
Det er det cirka der omkring hos deg også. Du kan også slå opp foran, så ser du, men det er jo bare blad i 505. Ja, det kan, der har du den. Ja. Litt før, tror du det er alle mine. Ja, det er noen få sider før, ja. Og så kan dere da se på side 303, punkt A4. Blad litt tilbake der nå, blad bakover. Og så står det, i punkt A4 så står det, faktorer som vurderes ved utforming av anmodninger om bekreftelser omfatter hvilke påstander som skal tas opp. Dette er litt viktig det jeg sier nå. Altså, det står der, når du utformer, så må du være klar over hvilke påstander er det du ønsker å dekke gjennom en sånn forespørsel. Det har jeg sagt mange ganger før, altså. Men jeg tar med likevel. Hvis vi nå følger den her kontrollretningssystematikken vår, hvilke påstander er det vi da egentlig prøver å oppsøke? Eller få oppfylt? Hvis vi bruker kontrollretningsmetoden vår, hva slags post er det da? Er det en debit eller en kreditpost? Det er en kreditpåstand, og hva har vi sagt om kreditpåstand? Kontrolleres primært for... Dette må sitte helt frem på her, ikke der engang. Det sitter rett i penna uten at du tenker over det. Fullstendighet, sant? Husker du? Altså, jeg sa det at sånn er det. Vi innretter revisjonen slik at vi reviderer kreditpåstand for fullstendighet og debitpåstand for gyldighet og eksistens. Sånn er logikken vår. Og grunnen til det er at det i min påstand, selv om gulden ikke sier det direkte i læreboka si, så er min påstand, grunnen til at vi gjør det på den måten der, det er at det er det som dekker revisor best mot søksmålsrisiko. Han sikrer seg best mot søksmål ved å innrette revisjonen med disse retningene. Kanskje kommer han ikke i revisjon og regnskap som før nyttår, håper jeg i hvert fall på. Før sommeren, hvor det her er litt redegjort for, da. Hvorfor vi gjør det sånn. Men sånn gjør vi det. Ok, og da har vi oppfylt kriterie i A4, nemlig hvilken påstand som tas opp. Vi ønsker da å kontrollere fullstendighet. Og hvilken praktisk konsekvens har det? Jeg har sagt det før, hvilken praktisk konsekvens har det? Jo, det har den praktiske konsekvensen at vi ber om, hva ber vi om? Kontoutdrag og ikke noe mer. Vi ber om kontoutdrag og ikke noe mer. Hvorfor? Ja, vi er jo på jakt etter fullstendighet, så vi vil ikke si hva vi mener. Vi vil så gjerne ha tak i hva dere mener. Og kanskje at dere mener at vi skylder dere mer enn det vi tror. Er det flere påstander vi kan dekke gjennom det her? I og med at jeg ikke fikk svar så langt, så skal jeg presisere. Dersom vi gjennomfører testen per 31.12, eller per årslutt, da ga jeg føring her, sant? Da dekker vi også påstanden P, periodisering. For motposten. For da, på den måten så får vi også sjekke korrekt periodisering av varekjøpet. Av motposten varekjøp. Er dere med på den? I tilfelle Dresden, ja, så var jo faktisk den bokført. Den var bokført i januar. Så vi fikk med oss fullstendigheten. Gjennom en sånn salgbekreftelse, men vi fikk også avdekket feil periodisering. For at vi hadde den med, men den var bokført i januar, men vi skulle hatt den med i desember. Så ved å gjennomføre den per 31.12, så får vi også dekket påstand for periodisering. Altså periodisering av leverandørgjelda, eller verdsettelse av denne,
og tilsvarende da, periodisering av varekjøpet. Er du ikke med på den? Altså, fullstendig, ja, men også periodisering hvis vi gjennomfører 31.12. Ok? Og da, V på P eller V skal stå der. Kan rett misforstås samme huking, avhuking. P eller V. Da må vi gjennomføre for kreditposten, på balansposten, må vi gjennomføre en verdsettelseskontroll. Dersom leverandørgjeld utenlands valuta, kontrollerer om kurssvingninga har medført urealisert valutatap på leverandørgjeld. Tror du det mange norske selskap som kommer til å få mye store urealiserte valutatap per 31.12 i år? Ja. Hvorfor? Ja, krona er lav. Altså, det har vært en dollaren nå er oppe i 7,60 eller noe sånt. Begynner å nærme seg 8. Hvordan var den i oktober? Ja, 6 og noe. 6,30, tenker jeg. Og det er klart at hvis du da gjorde et varekjøp i oktober da, til 6,30, og så fortsatt ikke betalte her, hvilket du burde ha gjort, 100.000, kjøpte varer for 100.000 dollar, så var jo transaksjonstidspunktet tilsa jo da 630, og nå er plutselig den gjelda på 780.000. Og du skal jo verdsette alle kortsiktige poster til balansdagens kurs. Så det er en del som nå kjente får en ganske stor valutatap faktisk, urealiserte tap da. Men i henhold til regnskapsloven så skal du verdsette til balansdagens kurs. Får man godkjent det skattemessig? Det er ingen særregel der i skatteloven, unntatt for langsiktig gjeld. Da. Der har du en, sånn, en eller annen finurlig, komplisert regel på langsiktig gjeld. Men kortsiktig gjeld så får du godkjent. Ja, da er det bare en igjen da, den siste. Den sekundære eksistens kontrolleres gjennom gyldighetskontroll av motposten varekjøp eller noe sånt. Tredje gangen vi møtes nå, så jeg tror dere alle begynner å bli lei mine gjentagelser. Det her har jeg sagt, akkurat setningen her har jeg sagt 14 ganger da, sikkert allerede. Nei, men dette her er bare begynnelse. Så vi får se. Den gode nyheten er at for neste uke så slipper dere med en gang i uka, så det blir det. Bedre. Ok, vi fortsetter. Samme logikk, samme oppskrift som her. Varekjøp, beregn bruttofortjeneste, så detaljert som mulig, den hadde vi før. Koordinere med arbeid med tilsvarende på andre områder, salg og lager, sant? Den dekker jo alle områder. Test av kontroll, for relevante internkontrollpunkt basert på vurderingen av kontrollrisikoen og overordnede revisjonsstrategien. Ja, og der er det jo da typiske signaturpunkt, den aller mest vanlige. Ofte det man sjekker, det du automatisk går på, det er jo å sjekke ut den innkjørssjefen. Altså, det er jo nesten sånn at test av kontroller innebærer jo ikke bare å sjekke et signatur, men sjekke hva slags type han er. Om han er en som gjør dette skikkelig. Ryddig. Post 3. Gyldighet. Primærpostene for debetposten. Sant? Nå er vi på debetpostvarekjøp. Gyldighet kontrolleres med utgangspunkt i hovedboka. Det har vært borte før. Plukk en del posteringer fra hovedbok, og så sjekk om det er gyldig. Akkurat som sist, men ja, det var ikke mer å si om det her. Hvis du har, ja, så tåler det samme revisjonshandling som gjennom året for perioden etter at denne handlingen er utført. Altså, det er jo som jeg har sagt til dere før, at ofte så, ved revisjon av større selskap, så har du også en interimsrevisjon, sånn i oktober, september-oktober, hvor du reviderer året frem til nå, og hvis du er i oktober og regnskapet for september er ferdig, vel, så får du det regnskapet, og så plukker du ut basert på de 9 første månedene, posteringen der. Og så tar du da, i årsrevisjon, så tar du da oktober, november, desember. Så for å spare litt tid, så gjennomfører du i hvert fall de månedene som det har vært frem til interimsrevisjon. Og så har vi da periodiseringskontrollen,
samme som der borte, sant? Foreta et utvalg av inngående faktura. Like før etter balansdagen, dokumenter. Jeg skriver litt mer utførlig enn i stad. Kontinuer dokumentasjon av fysisk mottak, passkjellen, at de er medtatt på, som varekjøp i korrekt periode, overgang av risikokontroll, nærmere definert i NRS V. Koordinert arbeid med tilsvarende på lagerområdet. I serien mange av sensorlegen bare skriver for eksempel foretatt periodiseringskontroller, men mitt råd til dere at jo mer utførlig beskrivende dere jo gladere blir sensor. Altså det er en måte å, det blir jo mer på en måte kjøtt dere har på knaggene, jo bedre er det. Jo mer konkret dere er. Det er derfor jeg prøver å ville være litt mer verbal enn det både sensorlegen og lærebok egentlig er da. Læreboka er ikke så utførlig på det her, en del plasser. Altså, læreboka den er innmari god på, en måte å risikovurdere og komme med momenter og sånn, men den er innmari lite utførlig når det gjelder selv revisjonshandlingene, og skrive ut dem, beskrive dem i innmari liten grad. Og det er den biten jeg prøver å fylle på med forelesningen da, og være litt mer konkret på det nivået. For det er innmari sånn grundig helt frem til der, for da er på en måte litt lufta gått ut av, og kunne fått putta på mer der, og det er sagt til forfatteren tidligere. Ok, i tillegg til, gjør det samme for en del kreditnoter mottatt fra leverandører. Altså hvis vi for eksempel har fått en, la oss si at det viser en skade, vi ble fakturert for 100 000, og så var det noe feil med seg varene, og så fikk vi en kreditnota på 20 000, for det var litt dårlig kvalitet på dem. Det er klart at da vedrører de rabatten på 20 000 innkjøpet for i fjor, og da skulle det vært med som en reduksjon av varekjøpet på, med 20 000 i fjor. Gå gjennom en del større utbetalinger etter balansdagen og bokførte inngående fakturer i januar, året etter å se om noen av de vedrørte inngående fakturer som vedrører i forrige år, og som ikke var bokført i korrekt periode. Altså sånn å gå gjennom permen året etterpå. Og jeg nevnte det har vært tidligere, altså i et tilfelle, den vedlikehold på den fiskebåten har jeg nevnt, sant? Hvor jeg visste at den fiskebåten har vært på slipen i desember, men det lå ikke noen faktura der for desember, for det vedlikeholdet, og da bare kontaktet jeg leverandøren, og så fikk jeg oppgitt fra han hvor mye som egentlig var utført av vedlikeholdet i desember. Og så fant de, når jeg da gikk gjennom inngående faktura året etterpå, så fant de igjen den fakturaen. Den var jo tatt med, men i feil periode. Og det bekrefter jo nok en gang at leverandørforespørsel ikke bare bekrefter fullstendighet, men også periodisering. Hensyn tar resultat og avstemming av kontoutdrag fra leverandørene dersom forespørsel ble utført per 31.12, ja. Altså i forhold til periodisering. Det har vi nevnt, akkurat det vi nevnte. Og regnskapspåstanden fullstendighet den kontrolleres gjennom kontroll av regnskapspåstanden fullstendighet for motposten leverandørgjeld. Få med det handlingsrommet der. Og så kan godt hende dere får så bør dere også i tillegg ta med noen linjer om dette med presentasjon og innhold. Altså hvis dere, vi har vært innom påstandene, de står jo i A124, A112, sant? I ISA 315. Og der står det egne påstandene for presentasjon og innhold, og det kan hende dere skal få en mer utførlig beskrivelse av revisjonshandlingene der av med senere, jeg får se. Men i hvert fall, jeg tror det i hvert fall som minimum, eller i hvert fall det holder vel det også, bare ta det med, og så si noe sånt som at kontroller dine reviderte poster og tall inn mot endelig årsregnskap, og kontroller at de er korrekt presentert, og at regnskapspåstandene er oppfylt, også for nødvendige opplysninger. Eller noe sånt. Men ta det med, for det står blant de tre forholdene. Det er ikke bare resultat og balanse, men også prestasjon og innhold. Det kan hende jeg skal flikke litt på den der og gjøre den litt mer sånn litt mer omfattende, men det er i hvert fall en begynnelse. Så ta det med som en sånn frase, men som sagt, jeg legger ikke så mye vekt på det, for at dette gjøres av et årsoppgjørssystem, og hvis vi skulle på en måte gått mer inn på det, så måtte vi kanskje ha også vært inne med et årsoppgjørssystem. Ok. Da har vi lært litt mer om revisjonshandlinger knyttet til
innkjøp, leverandørgjeld. Dere ser at det mye, altså, begynner dere nå på en måte å føle metodikken, på en måte det, bare etter gang nummer tre. Dette er mønster altså. Det er et mønster vi legger opp etter, og mønstret jo egentlig dette med kredit for fullstendighet og debet for eksistensgyldighet. Og så hvis du i tillegg da kombinerer dette med å vite at, det er også viktig å vite at de ulike revisjonsretningene for fullstendighet og gyldighet, fullstendighet, så er det sant, vuggen, der det startet, vi prøver å finne ut hva som har startet, og gyldighet, så er det jo hovedboka. Vi sjekker at det som er i hovedboka er korrekt. Å gjøre det sånn jo ganske, altså på en måte, at du har behov for både å sjekke gyldighet og fullstendighet, jo relativt, etter mitt syn, ganske intuitivt. Når du får presentert et regnskap, og så skal du på en måte bekrefte at dette her gyldig, så det ganske naturlig for deg, i hvert fall å sjekke at det som står her korrekt, sant. Og da sjekker du i form av at de kostnadene som der sanne, altså ved virksomheten, og så sjekker du i form av for eksempel at de enhetspostene som står der, varelager og sånn, eksisterer. Det er naturlig å starte der. Men så begynner du å tenke, ok, nå har jeg sjekket at det som virkelig står her stemmer, at det sant. Og så tenker du etterpå, ja, men jeg må jo sjekke at alt som skulle ha vært med her, og da må du sjekke ved vugga, og sjekke alle salgstransaksjoner hos leverandøren, og sjekke at alt som på en måte muligens solgt, og alt som muligens levert av leverandøren, kommet med her, fullstendighet. Så det er logisk å sjekke, først gyldighet, og deretter fullstendighet, og da må du skjønne at det er ulik startpunkt for den type kontroller. Gyldighet starter i regnskapet, fullstendighet starter der transaksjonen, eller begivenheten starter. Men det er klart at du kan ikke vite alle potensielle leverandører. Du kan ikke vite om ting eller banker. Kanskje har gjort noe som ikke kommet med i hovedboka helt tatt. Men du må jo gjøre ditt beste ut av det. Og det er klart at hvis du har vært sløv, hvis det regner med at du burde skjønne, så har du en dårlig sak. Men hvis det for eksempel det her er holdt sånn unna, og det kunne ikke forventes at revisor skulle oppdages det, så har du en bedre sak. Men det er jo ganske naturlig å gjøre det, mener jeg da, intuitivt. Ja, og hvis dere da kombinerer dette med revisjonsretning og dette med primærpåstander med denne oppskriften, som vi kalte den etter hvert, så er dere i grunn ganske langt det som er metodikken, altså. Jeg prøvde først å illustrere generelt med fjordata, og nå ser vi at på en måte vi drar akkurat samme metodikken over når vi da går inn på områdene. For det gjelder altså, også der. For å stimulere dette her litt da, for å prøve å stimulere litt dette med å tenke på en måte hva blir konsekvens av noe du oppdager, hvordan konsekvens får dette på revisjonsprogrammet ditt, eller revisjonshandlingene dine. Bare tenke litt på, godt igjen, noen punkt på det. Hvis for eksempel, det her gjelder jo egentlig ikke bare innkjøpsområdet, men det gjelder jo også likvidområdet, men det henger jo ihop da. Men hvis du for eksempel nå har en svakhet at betaling ikke er adskilt fra bokføring, regnskapsfører kan også betale. Hva slags risiko medfører det? Fiktive ting kan betale til seg selv. Det er ikke noe med at den godkjenner, men egentlig så har den fullmakten oss enda lenger her. For kan temaet få ut av selv betalingen. Og hvis du har et langt navn, sånn som med deg, vet du. Og hvis du da bare har et AS bak, så står det på... Hvordan har du gjort her da? Ja, du kan i hvert fall... Ofte på et langt navn, så vil jo det AS forsvinne, så det er vanskelig å skille om det er betalt til privatperson eller selskapet. Men det som er fordelen med dette her, fordelen nå i forhold til tidligere, det er jo at et kontoutdrag er innmari informativt. Du ser hvem det er betalt til. Og hvis du har betalt til en regnskapsfører, for eksempel, så ser du, eller hans, altså, poenget er jo da å ha et selskap som ikke som er forskjellig fra ditt eget navn, som ikke kan spores mot det da, hvis du betaler ut til noe. Jeg har vært borte i noen tilfeller av underslag,
Men det som har skjedd da, det jo at jeg kan bare kan si kort hvordan det skjedde, for nå vi skal jo ikke innom likvidområdet lenger, så kan, men det henger jo litt ihop det her altså. I hvert fall greit å kunne uansett. For det som eksempel på et underslag da, det er jo, altså la oss si at, for ikke å sette, altså det vedkommende, det ofte de gjør da, det at de tok kontantuttak i banken, i stedet for å overføre direkte. Altså det som er fordel i dag, det er at dagens bankkontouttak er innmari informative. Men hvis du tar kontantuttak, så står det bare uttak, kontantuttak. Så står det gjerne, det står ikke på kontoen hvem som har gjort det, men det skal jo ha en, bekreftelse på hvem som har gjort det. Jeg må jo si det at å bruke kontantuttak i dag er jo enda mer mistenkelig enn det var for 10-15-20 år siden. For nå er det jo nesten ikke kontantuttak i hele tatt. Men slik som en gjorde da, var at en kan kalle en regnskapsfører eller noe sånt da. Så tok han ut 10.000, og det han gjorde da, var å si at det var eier som hadde tatt ut de pengene. Så tok han ut 20.000, og så sa han at det var eier som hadde tatt ut de pengene. Og så tok han ut 70.000, så var det eier som hadde tatt ut de pengene. Og eier en rotekopp. Så ble belastet eier. Og de uttakskvitteringene var selvsagt kastet bort. Men dem har banken. Banken er pliktig til å oppvare dem. Jeg har kontaktet banken da. Og hvem sin signatur var der? Regnskapsførers. Sånn? Ja, eieren følte ikke med hvor mye mellomværet skulle være. Vel, da var det bare å gjøre sånn da. 70 der, og 70 der. Og si at regnskapsføreren var sagt opp. Selvsagt. Anmelde. Kunne jeg anmeldt den? Det kommer vi tilbake til. Du kan gå til politiet. Som revisor kan du gå til politiet. De fleste velger vel at det er opp til selskapet om de vil anmelde eller ikke. En annen fiffig måte å gjøre det på, det er jo da selvsagt da, å kostnadsføre på en eller annen varekjøpskonto. Blant alle disse bilagene så er det et bilag som ikke eksisterer nesten. Hvor det kanskje bare står en kontantuttak av eier og sånn. Men du har et problem. Det kan oppdages. Men nå er dette litt egentlig vanskeligere. Og det du gjør da, det kan bokføre fiktiv faktura eller kopier av underslåtte penger. Feil vareforbruk i regnskapet. Det du kunne gjort var jo bare lagt ved en kvittering på 10.000. Og betalt den til deg selv. Og så bare kostnadsført 10.000 her da. Sånn at du har funnet en eller annen faktura på 10.000. Og kostnadsført en gang til, men så betalt pengene til deg selv. Men problemet er jo at det spores på kontoutskriften. Det spores på kontoutskriften. Kontrollere bankavstemning 4 ganger i året. I sånn tilfelle så vil du kontrollere oftere bankavstemningene. Omfattende tester for betaling mot faktura. Altså, gått inn på bankkontoen, sett på betalingene, sett om det er mistenkelige, og avstemt dem mot faktura. Gransking av leverandørens konto for dobbeltpostering. Innhentet kontoutdrag i stort omfang. Og så vil jeg analysere bruttofortjenelser. Hvis det er kostnadsført mye sånn feil, så vil jeg jo slå ut på bruttofortjenelsen. Men det som er viktig her er jo også å granske kontoutdraget. Ikke bare innhente kontoutdrag, men gransking av kontoutdraget for å sjekke om det er mistenkelige bevegelser der. Men poenget er at hele tiden den røde tråden, altså en økt risiko, og så må det reflektere i en relevant handling. Det som er vanlig ofte er at du i sånne tilfeller så ofte er det sånn at du får en annen person til å stå for eksempel bankutbetalingene. Altså kanskje dagledere er for travlt opptatt det, men kanskje kona eller noen andre kan trekkes inn for å gjennomføre stå for sånne ting. Eller sekretæren eller en person som ikke er borte i det her er den som har bankfullmakt for å skille den bankfullmakten fra den som er regnskapsfører. Det er ikke noe mistenkelig i seg selv, altså, men det er en risiko da. Men det kan jo ofte være sånn at du må gi regnskapsfører bankfullmakt. Jeg har det selv, altså. Jeg fører 5 regnskap eller noe sånt, og jeg har bankfullmakt på det i seg sitt med nettbanken på noen av dem.
Så var det en gang da jeg skulle akkurat inn i forelesning, så ringer han eieren med oss og lurte på, du, Eddie, har du tatt ut 2 millioner i banken? 2 millioner i banken, tenkte jeg. Jeg har nå ikke det. Jeg gikk jo på og foreleste en time, vet du, var jo helt, foreleste jo ikke, jeg var jo helt åndsforværende, for jeg gikk jo bare og tenkte på 2 millioner. Så jeg måtte nå ringe de første pausa, nei, det var bare banken som hadde tatt et trekk 2 ganger. Ja, ja. Så jeg tenkte, nei, så sa jeg til henne at, ja, men har jeg tatt 2 millioner, så har jeg ikke stått her enda. Jeg har vært i Brasil for lenge siden, men jeg står nå her da, så det. Men det er klart at det å tildele bankfullmakt er jo en risiko i seg selv. Det var med en i Selvfølgelig, så fikk jeg ikke pengene på huset. Å, ja. Det var bankfeil, det klarte ikke. Det var selvt i Ålesund, og så hadde jeg bank i Molde. I Molde, og så hadde de gjort en feil, så jeg fikk jo aldri pengene med. Så jeg ringte jo banken. Jeg lurer på hva jeg blitt av dem. Ja. Men det var jo egentlig bare en feil. Ja, ja. Du fikk pengene? Jeg fikk pengene. Ja, men vi kommer på Sunnøret. Nei, det skjer jo vanligvis. Altså, det gir meg, altså, folk følger jo opp på de gode rutiner og sånt, på sånt men det er jo en, risikoen er jo der hele tiden. Da. Av samme grunn, jeg var faktisk utsatt for sånn kortsvindel. Altså, for noen som har gått inn, altså, tappa 7000 på kontoen min. Tabba var at jeg brukte NSB, og så la igjen kort. Nummeret mitt på nettet, altså opp, slik at du skal slippe å slå opp, altså taste inn hver gang, det bør man ikke gjøre. Det bør man unngå. Men da ble jeg tappet, og da, men det fikk jeg med en gang da. Men etter det, så har jeg begynt alltid at på brukskontoen min, så la jeg stå lite penger. Så hvis det mot forbundning skulle få mye penger en gang, så la ikke jeg stå 100 000 der, da fører jeg dem heller opp en annen konto, så står jeg igjen 5-10 000. Sikkert sånn, ja. For problemet var at på den kontoen på et tidspunkt der, så hadde jeg på en måte sånn kasse, sånn lønnskredit da. Selv om det stod 10 000, så kunne jeg trekke 60 000. Men det gutta ut da, avnevnte grunn. Ja, nå kom det. Likvidområdet er også ganske interessant, men det er ikke pensum lenger da. Så det. Ja, ja, utbetaling på grunnlag av diskonter, ja. Ja, det er litt farlig da, altså. Man bør ikke bare gå inn på diskonten og se hvor mye skyldig vi er og betale ut det. Betaling bør skje på grunnlag av inngående fakturer som skaper diskontoen. Er dere med på den? Ingen etterkontroll av inngående fakturer, ja. Det bør jo skje. Fakturen kan være feil uten å bli oppdaget, for eksempel vareforbruk i regnskapet. Så det bør tas stikkprøver på utregning av store fakturer. Ingen kontroll av fakturer mot pakkseddeler. Mottakseddel. Kan det... Innledningsoppgave nummer 1 handler om akkurat dette. Men vi skal ikke gi svaret allerede nå. Men kan du forsvare av og til om å la være å kontrollere inngående fakturer mot pakkseddelen? Nei, det var ikke der det lå forresten. Det lå mellom pakksel og varemottak, det var det, ja. Så den kan da. Men det her er inngående faktura mot pakkselen. Svakheten i den rutinen dere skal se på, det er pakkselen mot fysisk mottak. Men her da, hvis du unngår det, så er det jo en risiko. Vil jo forhåpentligvis dekkes på bruttofortjeneste, da. Men du bør også ta stikkprøver og gjøre det her selv. Altså hvis noe er gjort svagt på en dårlig måte av selskapet, så bør du som revisor prøve å kompensere det gjennom å gjøre den jobben selv som de har gjort for dårlig. Sånn? Så hvis de ikke har gjort det, så bør du prøve i ettertid hvis mulig å ta noen stikkprøver på det. Ja, så noe har jeg hatt med, ta bare 3 ting til også. Originalfakturer blir ikke påført bilagsstempel i postmøtet. Det kan jo medføre da dobbeltføring og dobbeltbetaling kan forekomme, og kan jo da, bør jo da granske reskontro for dobbeltføring som vi har vært innom. Ingen kontroll mot bestilling, ja, medfører jo da problemer i produksjonen, vi har vært innom før. Hvis du mottar mindre enn du har bestilt, så kan det jo hende at du får lite varer til å produsere ut i uka. Ingen mottakskontroll, fakturen kan være feil uten å bli oppdaget, feil vareforbruk. Ingen kontroll av pakkseddelen mot mottak. Er det fornuftig? Vil det også kunne avdekkes der? Og så gjør det at varelagret, tellinga, blir ekstra viktig.
For klart at hvis det har vært sånn at du får en pakksedel og inngående faktura på 10, og du bare har mottatt 8, så vil du avdekke det på lagertellinga. Så da blir den ekstremt viktig. Ja, et spørsmål. Da vi der vi skal være. Notatene til torsdag skal jeg få lagt ut i løpet av morgenen. Innen klokka 4 i morgen så skal de ligge der. Men dere skal nå ha litt å gjøre på LL da. Og vil, dere ser at til, til notatene her så er det en del oppgaver. Lagt ved, og det står ved to av dem så står det 4 til. Det vil si at de er oppgaver til forelesning nummer 4 som da på torsdagen. Ellers opererer vi med to andre begrep. MTI står for midttime. Så den oppgaven dere hadde nå i midttimen i dag, den blir lagt ut som 3 MTI. Altså midttimeoppgaven i forelesning nummer 3, og så står det også 3 ILA. Det den Glamoks verdsatte vesentlighetsoppgaven. Det i løpet av forelesningen. Det mest for min del da, men det er innmari lett greit for dere i hvert fall å linke hvilken forelesning den oppgaven ble gjennomgått. 4 til står det på oppgave 2, og så står det også det på oppgave 4. Oppgave 4 er en gammel eksamensoppgave, sånn som den ble laget i gamle dager. Men den er ganske god da. Tilleggsspørsmål og sånn, altså, ja, den er en innmari omfattende rutinebeskrivelse der. Vanligvis rutinebeskrivelser i senere eksamensoppgaver har vært mye kortere, bare på en halv side eller noen få linjer. Her var den en relativt omfattende rutinebeskrivelse. Så vi skal bruke den oppgaven og gå gjennom den litt grundig, også for å lære innkjøpsrutiner. Litt grundigere. Ja, skal vi da si oss fornøyd med i dag? Da kan vi slippe sola inn. Ok, takk for i dag.